Og der oppe opplever jeg noe som jeg aldri kommer til å glemme. Du må fortelle. Hva skjedde? Jeg sitter der på et møte, og ja, møtet er ferdig. Så kommer det en dame bort til meg. Og så gir hun meg en lapp i hånden. Den har jeg tatt med meg. Og der står det Josva 1,9. Herren ser deg. Den lappen skal jeg ta vare på så lenge jeg lever, for det var et utrolig spesielt øyeblikk. Velkommen til Live med venner. Ja, du ser helt riktig. Jeg står her alene i studio for å ønske deg hjertelig velkommen til kveldens sending. Bjarte Ystebø vil på ingen måte være fraværende på skjermen denne kvelden. Han skal være selve hovedgjesten. Som mange vet, så sto Bjarte midt i en redaktørkonflikt som utspilte seg for åpen scene i Norge i dag på forsommeren. Og Bjarte har vært svært sparsom og tilbakeholdende med å uttale seg i media om konflikten. Men i kveld så vil han prate, og han er min gjest i sofaen om litt. I sofaen sitter ingen ringere enn min egen TV-partner og kollega Bjarte Ystebø. Han har vært igjennom en krevende tid etter striden som har vært i Norge i dag. Og jeg sitter her med ganske mange spørsmål som jeg har lyst til å stille han. Velkommen til gjestesofaen, Bjarte Ystebø. Tusen takk. Veldig kjekt å sitte her for en gang skyld. Ja, dette er jo litt uvanlig. Ja. Ja. Du skal snakke ut. Og hvorfor vil du det? Det vil jeg fordi at det er mange som har spørsmål om det som skjedde i første halvår i år i Norge i dag. Og jeg har ikke sagt så mye om det offentlig. Og nå er det kommet litt på avstand, og vi er forhåpentligvis ute av konfliktområdet. Og da kan det være greit å opplyse saken. Og så er det jo for min del også en historie om at Gud har vært god og hjulpet meg gjennom det. Og det har jeg veldig lyst til å fortelle. Ja, denne historien er det veldig mange som er nysgjerrig på, og blant annet meg. Men vi må begynne på begynnelsen. Hvordan kom du inn i Norge i dag? Min søster, hun var konfirmant i 1999. Og det var konfirmasjon hjemme hos oss, og Finn Jarle hadde nylig sluttet i Dagen, Finn Jarle Sele. Og det var snakk om å starte en ny avis. Så da kom vi i prat om det i konfirmasjonsselskapet hjemme hos oss. Og ikke lenge etterpå så hadde han bestemt seg for å gjøre det og var i gang. Og da spurte jeg om jeg kunne få jobbe der. For vi var jo da familievenner, familien Ystebø og Sele. Og da fikk jeg lov å begynne som telefonselger. Så det gjorde jeg den første tiden, første sommeren, eller egentlig første halvåret, frem til vi kom over i år 2000. Og så ikke lenge etterpå så havnet jeg over i redaksjon. Men det begynte altså med å selge abonnement til folk. Ja, og hvordan har det samarbeidet vært? Det har vært et eventyrlig godt samarbeid, og jeg har jo fått stor tillit i Norge i dag. Jeg tror ikke jeg hadde fått jobb i en annen avis på det tidspunktet, når Finn Jarle tok meg inn i Norge i dag. Det er jo en av de tingene som er fint med Finn Jarle. Han har tro på folk og gir folk en sjanse, selv om kanskje ikke CV-en eller utdannelsen eller de tingene er på plass. Så den tilliten har jeg vært veldig takknemlig for, og den har bare utviklet seg, så har egentlig gjort mye som jeg har villet og ønsket i avisen, fått lov til å bygge opp ting og TV-arbeid og alt sammen, hatt stor frihet. Ja, det har bare vært egentlig en solskinnshistorie, det samarbeidet frem til de begivenhetene som selvfølgelig alle vet om da. Og samarbeidet har vært bra. Hvordan har relasjonen vært? Nei, den har også vært veldig god. Så vi har jo egentlig en relasjon som går 35 år tilbake i tid. Fra min far, og Finn Jarle og Anita var aktiv i abortkampen på midten av 80-tallet. Og det har liksom vært, det har bare vært veldig kjekt. Og vi har vært reist på turer til Amerika og Israel sammen og jobbet tett. Så det har bare vært godt å si om det egentlig. Og du har vært omtalt som kronprinsen til Norge i dag, eller i Norge i dag. Hvorfor tror du det?
Nei, jeg tror det bare har vært naturlig, fordi at jeg liksom har vokst inn i oppgaver og fått ansvar, og vært, ikke minst vært synlig utad. Det er jo veldig mange som har jobbet i Norge i dag, og som gjør det fortsatt, men som ikke har vært så synlige som jeg. Men det har liksom vært naturlig, og det ble sagt veldig tidlig på 2000-tallet. Jeg kan ikke si akkurat når, men da fikk jeg høre for første gang at en dag skal jeg overta. Så det har egentlig vært oppfatningen både innad og utad, at en dag så skulle jeg overta som sjef i Norge i dag. Ja, og med tanke på det, var du noen gang i tvil om du skulle overta? Jeg var i hvert fall ikke i tvil om at jeg skulle få den muligheten. Og så har det jo hendt at jeg har måttet spørre meg selv, det tror jeg alle gjør i alle jobber, skal jeg egentlig gjøre dette resten av livet? Kunne jeg gjøre noe annet? Og alltid har jeg kommet frem til at nei, jeg blir her. Jeg skal være i Norge i dag, det er dette jeg vil. Det er dette som er kallet mitt, og det er dette jeg føler jeg behersker. Så jeg var egentlig aldri i tvil om at jeg skulle få den muligheten, og egentlig ikke noe særlig i tvil om at jeg kom til å gjøre det heller. Men var det noe avtalt tidspunkt? Nei, det var det ikke. Og for min del så hadde ikke det noe hast. Og det har med det å gjøre, som jeg sa i sted, at det har vært et så godt samarbeid. Det har ikke vært viktig for meg å være sjef i Norge i dag. Det var ikke viktig for meg å ha sjefredaktørtittelen. Fordi at jeg har fått gjøre de tingene som jeg ønsket, og hele tiden sett på det der som er teamarbeid. Så at uansett hvem som er sjef, så er vi et team, har jeg tenkt. Men så endret det seg litt for meg i 2019. Da var jeg passert 40 år, begynte å kjenne at jeg hadde egne tanker om ting som jeg mente måtte gjøres, og hvordan jeg ville utvikle avisen. Så da inviterte jeg meg selv hjem til Anita og Filiale. Og så sa jeg at dere har sagt at jeg en gang skal overta. Jeg trenger for min egen motivasjons skyld at dere setter en dato på det. Og dere kan bestemme datoen, men jeg vil at dere skal sette en dato. Og så ville ikke Filiale det. Det respekterte jeg da, og det respekterer jeg nå. Så da bare bestemte jeg meg for at da venter jeg heller. Det er ikke alltid man kan få viljen sin. Selv om jeg mente jo at det var rimelig når vi var kommet der vi var. Men jeg avfant meg med den situasjonen. Ja, og hvor tid begynte dette å bli vanskelig? Ja, allerede da, julen 2019, hadde jeg begynt å tenke at dette trenger jeg for min egen motivasjon. Så det har ikke noe med at jeg ønsket noen slags offentlig heder og ære, eller at jeg hadde noe sånt. Men det handlet rett og slett bare om at det er enkelte ting jeg ikke kunne gjøre, fordi jeg ikke var sjef, og jeg ønsket å vite når den dagen kom. Men jeg levde jo greit med det at ikke det ble sånn. Men jeg begynte jo å bli litt urolig, og egentlig etter hvert fortvilet. Fordi at jeg trodde kanskje at den datoen aldri ville komme. Og det var det jo ingen som hadde lovet meg heller, så jeg kan ikke laste noen for det. Men jeg hadde jo den forventningen at det skulle settes en dato. Så utover 2020 og inn i 2021, så begynner jeg å bli urolig. I denne tiden så jobbet jo du fullt i Norge i dag. Gjorde Finn Jarle og det også samtidig med deg? Ja da, han har jo egentlig brukt mye hjemmekontor i alle år. Og kanskje egentlig nesten bare siden pandemien begynte. Og det hadde jo med opplagt ting å gjøre. Så i det daglige så var det meg som var på kontoret. Og Finn Jarle og Anita, de var der ikke så mye. Og det synes egentlig begge parter var greit, sånn som jeg forstod det. Fordi at de hadde tillit til at jeg drev virksomheten, drev redaksjonen, og så hadde vi kontakten, og det var naturlig. Ja. Så det tror jeg var greit for alle. Ja, så det er du som har på en måte, var du som hadde ansvar for avisproduksjonen i den tiden? Ja, det tror jeg er riktig å si. Altså, vi var jo et team som gjorde det, og så hadde ansvar for forskjellige ting. Men jeg følte vel det at jeg holdt i det meste, ja. Mars 2021, da tok du en beslutning som ikke er offentlig kjent.
Du ville slutte i jobben du hadde hatt i 23 år. Hvorfor? Ja, det henger jo sammen med det som jeg sa i sted om at jeg begynte å tenke at det kanskje aldri kom en sånn dato der jeg skulle få overta, eller at det kunne bli vanskelig. Og jeg er en fredensmann, så jeg vil ikke ha noe konflikt. Så jeg bestemte meg 11. mars 2021 for at jeg slutter i Norge i dag. Slutter så stille som jeg kan. Jeg vet jo at det ikke hadde blitt helt stille fordi at det er så stor interesse rundt det vi holder på med generelt. Men jeg ønsket egentlig bare å snike meg stille ut, gjøre noe annet i noen år, og så vente til tiden var inne til jeg ble tilbudt den jobben med en fast dato. Og så sa jeg det til ikke mange personer, men neste dag så fikk jeg en tekstmelding. Og der står det, du overtar neste år, da finalen blir 75 år. Og da snudde jo det for meg. Da hadde jeg jo fått den datoen som jeg ville. Og jeg hadde jo ikke noe å klage på, det var ikke noe i jobben min som var vanskelig eller sånn. Så det, i ettertid, så har jeg jo selvfølgelig tenkt at hvis jeg hadde gjort det som jeg tenkte den gangen, sneket meg stille ut, så hadde vi spart alle for den konflikten som var. For det var virkelig ikke noe som jeg ønsket. Ja. For han skulle da bli 75 år etter sommeren 2022. Det er riktig, og det var det som sto i den meldingen, at når finalen blir 75, så går han av, du overtar, og det skulle da være denne sommeren. Du har fortalt tidligere at høsten 2021 ble det forhandlet om hvordan et sånt skifte skulle se ut. Hva mener du om det? Ja, det er jo sånn at det var aldri snakk om at finale skulle slutte eller skulle forsvinne. Jeg ønsket jo ikke det heller. Så det var mer snakk om å finne ut hvilke roller skulle man ha, hvordan kunne finale bruke sine krefter best mulig, hvilke vilkår var viktige for meg for at jeg skulle gjøre en god jobb. Så det handlet mest om det da. Og ja, det var egentlig en pågående prosess som gikk over flere måneder. Litt sånn langsom følte jeg, og begynte etter hvert å lure på hvorfor klarer ikke vi sette to streker under svaret. Dette burde være nok så enkelt. Men det pågikk egentlig hele høsten. Ja. Så du hadde fått den tekstmeldingen om at du skulle overta sommeren 2022 når han ble 75, og så satt du en frist 1. januar på at du ville ha en avklaring. Ja, det handlet jo om det som jeg sa, at jeg syntes det var så rart at ikke vi klarte å lande dette, skulle være nok så enkel sak. Så jeg tenkte, hvis dette nå går galt, så trenger jeg å vite det nå. Jeg trenger å vite det fordi at jeg har 6 måneders oppsigelsestid, og hvis det er sånn at jeg ikke skal overta likevel, så vil jeg vite det før nyttår. Sånn at jeg kan si opp og få en ryddig avgang og gå av til sommeren 2022. Så jeg satte en frist 1. januar, og da fikk jeg etter hvert dette tilbudet, som er alminnelig kjent, om at jo, jeg kunne bli sjefredaktør, men ikke daglig leder. Eller finale ville fortsatt være såkalt publisher. Og det betyr egentlig, på fagspråket, så betyr det at du både er øverste redaksjonelt ansvarlig, sjefredaktør om du vil, og daglig leder. Og det var jo noe annet enn jeg ventet. Så da ble jo jeg veldig, veldig fortvilet over det. Ikke minst sett i lys av at jeg opplevde at jeg hadde fått en lovnad i mars om at dette skulle ordne seg. Så det var ikke noe kjekt. Nei, så det var egentlig ikke et reelt tilbud? For meg var det i hvert fall helt annerledes enn det jeg forventet. Og jeg vil egentlig ikke rette pekefingeren mot noen om at de har gjort meg urett i så måte. Men det krasjet veldig frontalt med mine forventninger. Ja. Når jeg sier emisjon, hva sier du da? Ja, det er et uttrykk som kristenfolket har blitt kjent med i år. Som ikke typisk inngår i jargongen rundt omkring i Kristen-Norge. Men det er jo rett og slett en endring på eiersiden i et selskap. Og det var egentlig det som gjorde at dette her ble veldig vanskelig. Fordi at når jeg fikk det tilbudet om å overta som sjefredaktør, uten å være daglig leder, så sa jeg at det ønsker jeg ikke, da fortsetter jeg den jobben jeg har. Så kan finale være det han vil, og så kan jeg fortsette, og så får vi se litt an. Og da var jeg selvfølgelig veldig usikker på hvor lenge det kunne vedvare, for nå synes jeg det hadde gått lenge. Men det var min holdning. Men så kom dette opp med at det ble jobbet for en emisjon.
Og det er mange måter å gjøre det på, og det var flere alternativer på bordet, men det endte jo med at man skulle hente inn kapital for å løse noen økonomiske utfordringer. Men jeg opplevde at det også hadde en annen side, som gjorde at eierskapet eller ansvaret, beslutningene, myndighetene på eiersiden vil bli samlet på få hender. Og det var i strid med det som var den opprinnelige ideen bak Norge i dag. Det står på lederplass i den første utgaven av Norge i dag om dette, at dette skal være en avis eid av hele kristenfolket. Skal ikke være kontrollert av noen få. Og på det grunnlaget blir også folk invitert inn til å investere i avisen. På det grunnlaget så har avisen samlet inn over 14 millioner i aksjekapital fra vanlige folk, forretningsfolk, av bedrifter og organisasjoner som har kommet inn på de vilkårene at dette skal være et felles eie og at det ikke skal være kontrollert av noen få. Og jeg opplevde jo at resultatet av en sånn emisjon ville bli det. At det i realiteten ville bli kontrollert av noen få. Og da bestemte jeg meg for at det ville jeg motsette meg. For da handlet det ikke lenger om meg, men da handlet det om hele prosjektets identitet. Skal det være en felles kristen avis eid av alle, eller skal det være en avis eid av noen få? Og det var da egentlig, sånn som jeg ser det, at konflikten begynte. For det ble aldri noe konflikt rundt min person i utgangspunktet, for jeg hadde heller stukket herifra enn å inngå i noe konflikt. Men det ble en konflikt rundt dette med emisjon, og det er jo redegjort for i offentligheten, og styret trakk ut til slutt denne emisjonen. Så det var egentlig stridens kjerne. Det var en saklig uenighet om emisjon i selskapet Kristen Medieallianse Drift AS, som eier Norge i dag. Og du kjente på ansvar for de som hadde investert i avisen og i arbeidet? Ja, jeg kjente det på flere nivå. Både de som en gang investerte og som ikke lenger er blant oss, og de som i god tro tenkte at de var medeiere og hadde en viktig funksjon og så videre. Og jeg opplevde at det var en reell trussel for at hele det prosjektet der ville endre seg. Og det synes jeg var en for stor sak til å bare bøye av fra. Hva gjorde du da, når du så dette? Da tok jeg kontakt med de største aksjonærene i Norge i dag. Og så forklarte jeg hva jeg hadde avdekket. Og så sa jeg at jeg vil motsette meg det, og jeg ba om deres støtte til det. Og det fikk jeg i utgangspunktet. Og fra de jeg snakket med, vel å merke, og tok dette med meg inn i møtet både med styret og med filialen Anita, at jeg og flere av de store aksjonærene ønsker ikke en sånn emisjon. Og ja, da blir jo dette her, eskalerer jo dette her til å bli en konflikt igjen, som sagt. Og resten er på en måte det som har utspunnet seg da, i offentligheten. På et tidspunkt der på våren så reiste du til USA for å be til Herren. Viste han deg noe når du var der og ba? Jeg reiste dit egentlig på jobb på en konferanse. Jeg har aldri vært så lite til stede på en konferanse som jeg skulle jobbe på som jeg var da. Jeg var helt kjørt og gikk inn og gjorde det minste jeg kunne for å levere det jeg skulle til avisen. Og resten av tiden, da var jeg rett og slett i bønn og var alene. Jeg var utrolig glad for at jeg var alene den uken. Og da handlet det om at jeg måtte finne min egen vei gjennom dette. Og det, noe sånt hadde jeg jo aldri gjort før, eller aldri vært i en sånn situasjon der jeg opplevde at ting var så uoversiktlig og håpløst som da. Så spør du om Herren viste meg noe. Ja, det opplevde jeg at han gjorde. Og når jeg ser på livet mitt, så kan jeg jo se tilbake på mange ting som jeg ser at ja, men Herren har vært med og hjulpet meg og vist vei og sånn. Men aldri før jeg tror jeg kan si at jeg har opplevd at Herren har vist meg så klart, nå skal du gjøre sånn, og nå skal du gjøre sånn. Altså at du får skrittene fremover. Så det var et spesielt øyeblikk for meg. Og det er jo i den sammenhengen jeg tar kontakt med disse aksjonærene og gjør det som jeg opplever at jeg har fått for meg at jeg skal gjøre det. Var det en vanskelig tid? Ja, fordi at jeg hadde et veldig, veldig sterkt ønske om at dette skulle forbli på et lavest mulig nivå. Dette skulle ikke inkludere
offentligheten for enhver pris, og egentlig færrest mulig aksjonærer også. Og det tror jeg egentlig var et ønske fra begge sider. For det at nå begynte jo denne kampen om å overtale aksjonærene til å støtte eller ikke støtte denne emisjonen. Så jeg synes det var veldig krevende. Og jeg var helt alene, altså selv om jeg hadde støtte fra kollegaer og støtte fra familien, så var det meg som tok alle telefonene, og meg som tok alle beslutningene, og meg som tok møtene med ledelsen for øvrig og sånn. Så det er nok det mest krevende jeg har stått i noen gang. Når du satte i gang med dette, så visste du vel kanskje at det kunne bli konfliktfylt? Ja da, det skjønte jo jeg ganske tidlig, men igjen, jeg jobbet hele tiden for at det ikke skulle bli mer konflikt enn det var nødvendig. For meg så var det ikke, og er fortsatt ikke, noe annet enn en saklig uenighet. Vi ønsket forskjellige ting, og jeg prøvde å løse det mest mulig fredelig, uten å bøye av fra det jeg mente var viktig. Da. Hadde du noen du snakket med i denne tiden? Ja, jeg snakket jo med noen av aksjonærene. Og det var jo veldig verdifullt. Det er jo folk som, noen av de som har mye erfaring og som er veldig trygge og har stått i stormer før og sånn. Så det var selvfølgelig viktig. Gode kolleger. Men aller mest selvfølgelig min kone, Linda. Så vi hadde mange dype samtaler om dette. Og med barna. Så dette var jo noe som vi hadde et helt åpent forhold til hjemme. Så når jentene kom hjem fra skolen, så sa de, er det noe nytt i beefen din, pappa? Altså, det er jo et moderne uttrykk for en konflikt. Så det ble litt sånn både galgenhumor og åpenhet rundt det. Og samtidig en samtale om at vi må passe på å gjøre det som Gud vil. Vi må ikke gjøre ting av feil motiv og så videre. Så på en måte så har det vært en reise som hele familien har vært med på. Og der det har i hvert fall vært fra min side fokus. Vi må ikke gjøre noe galt, selv om vi har en uenighet her. Vi må ikke ta noen snarveier og gjøre ting som vi ikke kan stå for i ettertid. De folkene var selvfølgelig involvert, både familiekolleger og aksjonærer. Og mens alt dette pågikk, så jobbet du jo fullt. Det var jo en avis som skulle drives, og både papir og nett og alt skulle ut. Hvordan gikk det? Ja, det gikk egentlig veldig greit. Og TV-programmer skulle vi lage også. Jeg klarte for min del i hvert fall å sortere det stort sett ganske bra. Og det som var tungt og vanskelig, det prøvde jeg å håndtere på lange turer i skogen og på fjellet. Og ja, i bønn og prøve å tenke det med trening ble faktisk ganske viktig. Det lærte jeg av en svensk predikant en gang, for han hadde vært i noen stormer, og han sa det igjen, og han brukte trening. Jeg måtte få det ut av kroppen, sa han. Jeg må få det ut av kroppen. Så det var sånn jeg håndterte det, og klarte å gjøre jobben min samtidig. Og i påsken, da dro du til Hallingskarvet, og det er jo Visjon Norge sitt hotell oppe på fjellet. Hvordan var det? Ja, grunnen til at jeg reiste opp dit, det var jo at vi kom ikke utenom at dette involverte våre samarbeidspartnere i Visjon Norge og andre organisasjoner som Norge der har samarbeidet tett med. Og det var jo en litt sånn situasjon der det var mye som helt sikkert ble snakket om, men så var det jo da, det var en uoversiktlig og urolig situasjon. Men det har ikke vært så store konfrontasjoner, så jeg tenkte jo at hvis jeg drar opp der, så er jeg i hvert fall tilgjengelig. Hvis Visjon Norge-sjef Jan Handvold vil snakke, for eksempel, så er det i hvert fall jeg der og sånn. Og der oppe opplever jeg noe som jeg aldri kommer til å glemme. Du må fortelle, hva skjedde? Jeg sitter der på et møte, og møtet er ferdig, så kommer det en dame bort til meg. Og så gir hun meg en lapp i hånden. Den har jeg tatt med meg. Og der står det Josva 1.9. Herren ser deg. Den lappen skal jeg ta vare på så lenge jeg lever. For det var et utrolig spesielt øyeblikk. Jeg har levd et veldig integrert kristent liv i 43 år. Men jeg har ikke så mange eksempler i min livshistorie der jeg kan si at det har vært ting som har vært veldig overnaturlige eller uvanlige. Jeg har aldri fått skriften på veggen, aldri hørt en stemme og sånn som du av og til hører noen snakke om. Men her står jeg midt oppe i en sånn situasjon, og så får jeg en lapp fra et menneske som jeg aldri har møtt før. Med et bibelvers og denne teksten, Herren ser deg.
Det er et veldig kjent vers. Jeg må få lese det, Linn. Ja, gjør det. Det står, har jeg ikke befalt deg? Vær sterk og modig. Vær ikke redd, og bli ikke skremt. For Herren din Gud skal være med deg over alt hvor du går. I en annen oversettelse står det, i alt du tar deg fore. Og da følte jeg at dette var en utrolig bekreftelse på at Gud skulle være med meg gjennom dette, uansett hvordan det var. Traff vedkommende dame neste morgen og spurte om hun kjente til den situasjonen jeg var i. Nei, det visste hun ingenting om. Så fikk vi en prat om det. Og så ga hun meg et nytt vers. Og det er det verset der det står, ingen av de våpen som blir smidd imot deg skal ha fremgang. Og enhver tunge som går i rette med deg skal du få domfelt. Det også var spesielt, fordi at i uker og dager som kommer, jeg overdriver ikke hvis jeg sier at mer enn 10 personer kom til meg med det samme verset. Ingen av de våpen som smis imot deg skal ha fremgang. Summen av det der gjør at det der øyeblikket oppe på Hallingskarvet, det var nok et veldig verdifullt øyeblikk som jeg kommer til å ta med meg hele livet. For det var en hilsen fra Herren, sånn som jeg opplevde det. Midt i stormen. Midt i stormen. En storm som de færreste visste om. Hun visste det i hvert fall ikke, hun som kom med lappen. Men hun hadde hørt fra Herren at hun skulle gi den lappen til denne mannen. Helt, helt spesielt. Ja. Hva har Bibelen betydd for deg i denne striden? Ja, den har betydd utrolig mye. Jeg har jo alltid lest Bibelen, og alltid gått på møter, og alltid vært på bibeltimer, og hørt på taler og podcaster, og alt det der. Og gjennom det tatt til meg veldig mye av Guds ord, og ikke tenkt så mye mer på det. Men nå opplever jeg det som jeg snakket om i en andakt her også på programmet tidligere, når det står at ditt ord er en lykt for min fot og et lys på min sti. Og i denne perioden så opplever jeg at bibelvers som jeg har lest og kanskje tenkt på for lenge siden, de kommer opp i meg, og så blir de som en lykt der jeg skal, når jeg skal ta viktige veivalg og når jeg skal velge, så får jeg ordet Gud står den stolte imot, men den ydmyke får nåde. La deres tale alltid være vennlig, men krydret med salt, så dere vet hva dere skal svare enhver. Masse vers som bare kommer opp innifra. Og da, det er jo også fantastisk å få oppleve det. Du får noe kommer utenfra, folk kommer til deg, og så kommer dette innenfra. Og det er også en sånn greie som jeg tar med meg som ja, alle vil glemme. Så du opplever at Herren har vært med deg i dette? Ja da, og det har ikke med konfliktens forskjellige synspunkter å gjøre, for her er det legitime interesser på begge sider. Men dette handler jo om min indre reise og det å oppleve Guds godhet, og at han bryr seg om meg når jeg har det vondt og vanskelig. Og ja, sånn som jeg ser på dette i ettertid, kanskje litt skummelt å si det, men jeg skal ikke si at jeg ikke ville vært det for uten, men jeg føler i hvert fall at jeg har lært noe som, jeg har opplevd noe som er helt fantastisk, som jeg ikke ville være for uten. Hvordan kom hele denne konflikten ut i offentligheten? Ja, det er et mysterium, men jeg har prøvd å pusle dette sammen. Dagen gjorde et intervju med Finn Jarle i slutten av mai. Jeg mistenker at det hadde å gjøre med at han skulle bli 75, og de skulle lage et intervju med han i den forbindelse. Og da var et av spørsmålene knyttet til meg, jeg husker ikke akkurat hva det var, men der ble det sagt noe som jeg tror gjorde at det ble grunn til å tro at ikke alt var som det skulle i Norge i dag, og at dette ikke nødvendigvis ble en sånn stafettveksling som vi hadde sett for oss. Så det var sånn det begynte, og så plutselig var alt i media. Det var dagen som ledet an i den saken og dekningen. Ja, og du ville jo at egentlig det hele skulle være hemmelig. Ja da, det er jo riktig. Men som sagt, jeg tror egentlig alle ville. Jeg tror ingen som hadde ønske om at dette skulle blåses i offentligheten, men jeg tror det var da det skjedde. Og resten, det ble jo et sirkus uten like. Ja. Du ville ikke kommentere de tingene som ble skrevet i hverken Dagen eller Norge i dag eller andre steder, til å begynne med. Men 31. mai ble en viktig dato for deg i denne historien. Hvorfor det? Det som skjedde 31. mai var jo at da hadde saken vært offentlig i noen dager, og da skulle vi ha TV-sending. Og da gikk jeg ut på TV og ba om forbønn.
Og jeg adresserte ikke konflikten eller sånn, men jeg tenkte, og jeg ville jo ikke heller misbruke plattformen, for jeg var jo ikke sjefredaktør, så jeg ville ikke misbruke den til å si noe som gjorde at, jeg var, hadde vært illojal og ble tatt av plakat, men jeg tenkte, jeg kan jo be om forbønn. Og da visste jo folk at noe var på gang, for det hadde de sett i avisene, så det, ble viktig, fordi at etter 31. mai så har jeg egentlig ikke jeg hatt tunge dager. Tusenvis av mennesker har bedt for meg og for familien min og, sikkert for, den andre siden også i konflikten. Og det, det er jo egentlig nå galskapen begynner. Altså, alt som skjer i sosiale medier og i andre medier, det begynner jo da på det tidspunktet der. Og, i den tiden så har jeg det faktisk veldig bra og fredelig. Det verste lå bak, det var når konflikten var ikke kjent offentlig, og det var mellom bare oss. Men fra den dagen av så har jeg hatt det utrolig fint, tross alt. 18. juni var det en sending på Visjon Norge. Da er det Jan Hanvold som intervjuer Anita og Finn Jarle Sele. Og det handler om deg. De snakker om deg. Og der beskriver din gamle venn Hanvold det hele som en åndskamp. Og sier om deg, og jeg siterer her, «Hva skal vi med fiender, sier jeg, når vi har sånne venner? Hva skal vi med Satan når mennesker lar seg bruke?» Og Anita og Finn Jarle, de smiler og ler når Hanvold sier dette om deg. Så du dette direkte? Ja, jeg gjorde det. Jeg satt hjemme i stuen. Linda og jeg satt og så på det sammen. Og det som egentlig var et veldig angrep på meg. Det satt vi bare og så på med en veldig fred. Og satt og smilte til hverandre. Og følte egentlig at vi var vitne til noe som ikke angikk oss. Det var så spesielt. Ikke det at jeg gjør alt rett, men det var helt opplagt at, dette var en overdrivelse. Og at, dette her ikke, ja, det var ikke riktig det som ble sagt. Så, det var spesielt, og det har blitt et sånt veldig markør i hele den diskusjonen i Kristen-Norge. Når vi snakker om folk om det som skjedde, så vender de stadig tilbake til denne TV-sendingen den 18. juni. Og da var jo jeg, fikk jo ikke forsvare meg, sant? Og, sant? Men likevel så føltes det egentlig avslappende og rolig å være vitne til det hele. Hva tenkte du da? Nei, jeg tenkte jo det, at dette her... Dette her er rett og slett, dette kan ikke vi gjøre noe med, det første. Og ja, vi er ikke herre over dette, men, vi får bare stole på Herren at han tar seg av oss fortsatt. Og det, gjorde han jo også i den tiden som kom. Ja. Fikk du rom til å uttale deg, til å forsvare deg der? Ikke i Norge i dag. Jeg fikk jo ikke svare på de tingene. Jeg ringte til Jan Hanvold rett etter dette skjedde. Og spurte om jeg skulle kunne få svare på TV på det som han hadde sagt, men det fikk jeg ikke. Så ja, det, er et klarere brudd på alminnelig tilsvarsrett, som er liksom, står på første side i undervisningsmateriellet på journalistskolen. Retten til å svare på anklager, det er et klarere brudd på det, tror jeg ikke vi har sett noensinne. Hvilken respons har du fått fra andre rundt som sa dette? Ja, det er, det er jo da det egentlig tar av. Altså, det kommer jo masse respons til meg gjennom hele denne offentlige fasen fra slutten av mai og frem til, ja, til denne dagen egentlig. Men i hvert fall så, er det jo, opplever jeg at veldig mange har behov for å gi sin støtte til meg da. Privat. Veldig litt offentlig. Og det er det gode grunnen til. Det er jo ingen som ønsker å være en del av en sånn konflikt. Og særlig når man kan risikere at den type ord kan ramme en selv, så er det folk holder seg kloke lunne, men det er for utrolig mange som kommer til meg, kristne ledere og andre vanlige folk og gamle venner og kjente og kristne og ikke kristne, som har et, behov for å uttrykke for at dette her er ikke riktig, det som foregår. Så, det var jo en ganske massiv respons. Flere hundre meldinger har jeg fått i forskjellige kanaler. Og dette intervjuet kom jo en uke, omtrent en uke før generalforsamlingen. Hvordan hadde du det den siste uken der? Den var jo intens, for da begynte det å skje ting blant aksjonærene. Så det hadde jo gått ut brev med innlegg i den diskusjonen, og, dette her som skjedde på Visjon Norge, som helt sikkert har gjort inntrykk på noen.
Og så skifter den største aksjonæren side, som jeg har hatt et samarbeid med gjennom hele prosessen. Han bestemmer seg for at han ikke lenger vil samarbeide med meg, og skifter over til den andre siden. Så det var en intens uke. Og da skjønte jeg at dette kan jo faktisk gå galt. Jeg trodde jo hele tiden at jeg skulle vinne den generalforsamlingen. Jeg hadde telt over aksjene. Jeg kom inn i generalforsamlingen med 450 fullmakter fra aksjonærer. Den andre siden hadde rundt 250. Så sånn i antall så var det jo ikke tvil om at jeg hadde flest. Men når den aller største aksjonæren skiftet side, og ikke minst dette Kristenfolkets pressestøttefond, som det har vært skrevet litt om i avisen, som vi ikke skal gå inn på, men en stor aksjonær som egentlig består av døde aksjonærer eller aksjonærer som har gitt aksjene sine tilbake til Norge i dag, det ble jo tungen på vektskålen da når vi kom inn i generalforsamlingen. Så det var overraskende, alt det som skjedde de siste dagene. Ja, og generalforsamlingen var 29. juni. Du må fortelle mer om den dagen. Ja, da begynner jo dagen egentlig med, selvfølgelig mye media og sånt i hele denne perioden, men da begynner dagen med at vi skal levere inn aksjefullmaktene til telling og sånt. For det var så veldig mange, som sagt 700 til sammen. Så dette skulle jo gjennomgå, sant? Og det måtte være gjennomsiktig fra begge sider, sånn at ikke noen kunne mistenke den andre for å ha tatt noen snarveier og sånn. Så det var en intens dag. Så kom vi til generalforsamlingen, og så dukket det opp 3000 aksjer som ingen hadde nevnt, som var på den andre siden. Og det var ikke noe galt i det, altså. Det var bare en inkurie, som det heter, og de dukket opp. Og da skjønte jeg at jeg lå 1500 aksjer bak. Det var rundt 90.000 aksjer til stede i generalforsamlingen. Veldig mye til Norge i dag å være. Og forskjellen var rundt 1500 i favør den andre siden. Og når jeg skjønte at jeg kom til å tape, så fikk jeg en veldig fred inni meg. Og det er uforklarlig. For jeg hadde jo tapt jobben min, skjønte jeg at den var veldig vanskelig å se for seg jeg skulle fortsette. Tapt det selskapet, de verdiene som jeg hadde vært med å bygge opp, jeg hadde vært med helt fra begynnelsen. Tapt ansikt. Sant? Du taper en konflikt i offentligheten. Så det skulle jo være blytungt egentlig. Men jeg opplevde det veldig fredfullt. Og jeg har vendt tilbake til det der ordet som står i Bibelen om den freden som overgår all forstand. Som bevarer hjertets tanker og sinn. For det opplevde jeg. Jeg hadde det fint. Jeg hadde det bra. Jeg vet at mange av mine kolleger hadde det tungt den dagen. Men jeg hadde det bra og fredfullt. Og begynte egentlig å tenke på veien videre, umiddelbart etter generalforsamlingen. Det er jo egentlig helt utrolig å høre. Men vi må spørre om en ting. Ville du sparke sjefsredaktøren? Nei, det ville jeg ikke. Det ville jeg. Jeg skjønte jo at vi hadde interessemotsetninger, og at det på en måte hadde vært enklest for meg om det skjedde. Men jeg mente det var å gå for langt. Så selv om jeg hadde vunnet denne generalforsamlingen, så hadde ikke jeg tatt initiativ til det. Jeg hadde invitert folk til å være med i styret. Det hadde blitt et vanvittig godt styre. Altså det hadde det luktet svidd av. Det er bare så dyktige, kompetente folk med høy troverdighet, som jeg tror kunne hjulpet Norge i dag. Og ikke på noe tidspunkt hadde jeg sagt til de at det var en forutsetning for meg at de skulle sparke Finn Jarle eller noe sånt. Men de ville jo fått en utfordring, en floke å løse. Men da var jo min tanke at da kunne jo et kompetent styre og et uavhengig styre se på dette her og finne ut det som var det beste for avisen. Ikke for å være på min side eller på Finn Jarles side, men finne ut hva som tjener avisen. Og at det skulle finnes en eller annen løsning. Men jeg ville ikke ta initiativ til at han skulle få sparken. Jeg må spørre om en ting til i hvert fall. Du ba om 2 millioner i lønn, kom du ut i media. Var det rett det? Nei, og det av alle ting som har blitt sagt i denne prosessen, så var kanskje det eneste jeg syntes var belastende. Når det ble tegnet et bilde av at jeg ville ha 2 millioner kroner i lønn, og at jeg var pengekjær og sånt. For det første, det er jo helt utrolig at noen diskuterer lønnsforhandlingene dine i offentligheten. Det skal man jo ikke gjøre, selv om man er uenig om noe. Og det andre er at det der bygger på en helt spesiell historie, og det skjedde som følger. Jeg var skuffet og fornærmet over at det jeg opplevde var berettigede forventninger om at jeg skulle overta, ikke bli innfridd. Og i et øyeblikk så er jeg litt spydig.
Og litt humoristisk, og så sier jeg, og jeg var jo forespeilet en lønn som en stortingsrepresentant, det var liksom det som hadde vært gikk igjen, og det er litt opp under 1 million. Så sier jeg da at dere burde betale meg 2 millioner. 1 million for å gjøre jobben, og 1 million for fornærmelsen for at dere har lurt meg, sa jeg. Ja, så det hele var en spøk? Det var en spøk og en spydighet fra min side. Og det skulle jeg selvfølgelig i ettertid, når jeg skjønte hvordan det der ble brukt, så skulle jeg aldri ha sagt det. Og det er lærdom i at man må være veldig forsiktig og disiplinert når man snakker. For det synes jeg var veldig ubehagelig. For penger har aldri vært en motivasjon for meg i det jeg har holdt på med. Jeg sa det til og med i en sammenheng i denne prosessen. Jeg hadde gjort denne jobben for halve lønn, jeg. For det er jo Kalle som driver meg og jobben. Men jeg vil jo at det skal være riktig. Jeg vil jo at sjefen skal ha en lønn som gjør at du kan rekruttere andre folk som er kompetente, og gi dem en konkurransedyktig lønn. Så det handler mer om sånne ting. Men det var helt utrolig å få en sånn merkelapp festet ved seg. Da. At jeg vil ha 2 millioner i lønn. Det er helt uinteressant for meg å operere med sånne ting. Ja. Avisen Dagen ble et viktig tema i hele striden. Er det sånn at du har endret ditt syn på kritisk journalistikk? Ja, jeg forstår spørsmålet. Jeg har fått det fra mange kolleger i Dagen også som spør om det samme. For jeg har jo vært veldig kritisk til Dagen sin journalistikk og kalt det for bror mot bror journalistikk. Og synes at de har vært alt for konfliktsøkende og sånn, og opptatt av å liksom finne motsetninger mellom folk i stedet for å bringe folk sammen. Jeg har jo samme syn prinsipielt fortsatt, men jeg har nok møtt meg selv i døren også i den saken. For jeg kom jo i en situasjon der min egen historie, jeg ikke fikk tilsvar, min egen avis vendte seg imot meg. Det ble skrevet mot meg på lederplass, og jeg fikk ikke svaret. Og da var jo jeg helt avhengig av at noen andre ville skrive om det. Jeg var avhengig av at jeg kunne komme frem med min side av historien. Og da gjorde det veldig inntrykk på meg at Dagen var der, Vårt Land også etter hvert, men Dagen hadde en tydelig interesse for denne saken. Så nei, jeg har ikke endret syn på journalistikken i sin alminnelighet, men jeg har nok fått møtt meg selv i døren på det at det å ha en uavhengig journalistikk som ikke bare legger til grunn at lederne alltid har rett, eller at deres versjon skal komme frem, det er i hvert fall verdifullt, det er det ene. Og det andre er at vi trenger å ha flere medier. Det må være mediemangfold. Det er nå blitt mer enn et honnørord for meg. Det er noe som er veldig, veldig avgjørende at vi har i samfunnet. At det finnes, fordi at et medium kan bli stengt, eller du kan oppleve at presseskikk blir brutt, og da må det være andre kanaler. Og det var det heldigvis i den situasjonen. Det som er i hvert fall min opplevelse, at de som leste Norge i dag i den tiden, de ble ikke opplyst om det som skjedde, og har fortsatt ikke blitt det til denne dag. Mens de som leste Dagen, de fikk i hvert fall et bredere bilde. Begge parter fikk komme til. Og så er det sikkert ting som er sagt og skrevet som man kan plukke på i ettertid, men det har vært en oppvekker for meg, som gjør at jeg har måttet tenke meg om. Når du ser tilbake på alt dette som har skjedd, hva tanker gjør du deg da? Jeg gikk jo inn i dette her med den klare tro og forventning om at jeg skulle vinne denne konflikten. Når jeg opplevde at Herren viste meg hva jeg skulle gjøre, så var jeg sikker på at det var for at jeg skulle vinne. Og så fikk jeg et ord ganske tidlig. For de som er fremmed for denne her type språk, og det å få et ord og så videre, så må jeg bare beklage. Men det var liksom den jargongen jeg er vant med, og det er sånn det oppleves for meg. Jeg fikk et ord ganske tidlig, og det var at før David kunne slåss mot Goliat, så måtte han slåss mot løven og bjørnen i ødemarken. Det tok jeg til meg, og så tenkte jeg, ja, men da finnes det kanskje en Goliat der fremme, en kamp som er av nasjonal betydning, som jeg skal utkjempe. For jeg er jo i den sektoren og holder på med media og politikk og sånt. Men før jeg kommer dit, så må jeg slåss mot løven og bjørn i ødemarken. Og i mitt liksom barnslige univers så ble det Finn Jarle og Jan Hanvold som ble løven og bjørn som jeg skulle kjempe med. Og så skulle jeg vinne over de, sånn som David hadde vunnet over løven og bjørn i ødemarken.
Og så kom jo generalforsamlingen, og så tappte jeg. Og så gikk jeg tilbake igjen, og så leste jeg de der versene en gang til. Og da så jeg noe som jeg ikke hadde sett de første 15 gangene jeg hadde lest det. For der står det, når David skal forklare Saul hvorfor han er rett mann til å slåss mot Goliat, så sier han at den Gud som fridde meg fra løven og bjørn, skal utfri meg fra denne filisterens hånd. Og for meg så falt det litt på plass at dette handlet ikke om at jeg skulle vinne, men det handlet om å bli fri fra noe, å kunne være uavhengig av en del bagasje, og kanskje starte på nytt. Og ta med meg all den lærdommen. Og det David hadde lært når han hadde slåss mot løven og bjørn, det var jo ikke at han hadde blitt så flink å slåss. Det var ikke hans egen stridsdyktighet han tok med seg, men han snakket om den Gud som fridde meg. Altså han fikk lære Gud å kjenne gjennom kampen. Og det føler jeg er mitt vitnesbyrd i dette her, at jeg har fått lære Herren å kjenne på en ny måte gjennom det som jeg har opplevd. Og jeg er fri. Vi har startet opp noe nytt som vi gjør med stor entusiasme og glede. Jeg har ingen vonde følelser knyttet til de folkene som jeg har jobbet med. Ingen bærer ikke nag til noen. Og det er en utrolig god følelse. Og det er Guds nåde også. At man kan bare gå videre etter noe sånt. Og ikke se seg tilbake. Men stole på at den Gud som har vært med i ødemarken, han skal være med også i det som kommer. Så jeg bare føler meg som verdens lykkeligste mann. Privilegert som får lov til å fortsette i kallet og jobbe med det som vi gjør. Og så må jeg spørre, hvordan er forholdet og relasjonen din til Finn Jarle Sele og Jan Hanvold i dag? Ja, det er kontakt. Vi snakkes. Jeg har som sagt ingen vonde følelser mot noen av de. Og jeg håper jo og tror at det skal bli forsoning, og at det skal bli offentlig forsoning. Og det handler ikke om meg eller om de, men det tror jeg rett og slett veldig mange i Kristen-Norge som lengter etter. At man skal sammen kunne sette, legge disse tingene bak seg, og gjøre opp og gå videre. Så jeg tror det egentlig er litt viktig. Og håper den dagen kommer. Jeg er i hvert fall veldig klar for det. Og for familien din, når du ser tilbake på alt det dere var gjennom i dette? Ja, det har vært krevende selvfølgelig for familien, men alt i alt, forholdet tatt i betraktning, så har det også gått veldig bra. Og vi har stått sammen i det, og vi har snakket mye om Gud, snakket med ungene om Gud, og det man lærer når man går gjennom en sånn prosess, om å snakke om hva vil Gud at vi skal gjøre. Å bruke Bibelen som lykt og lys. Det er mer verdifullt enn 1000 prekener eller andre ting som vi kunne gjort. Så det også har vært en rikdom, tror jeg da. Særlig når vi ser tilbake, så er jeg sikker på det, at det vil være det vi tar med oss. Tusen takk, Bjarte, for at du snakket ut. Og det er helt utrolig, tenker jeg, at det kunne bli et vitnesbyrd om Gud utifra en sånn konflikt som dette her. Ser du på Live med venner? Det burde du. Da får du servert en time med god stemning og interessante temaer om samfunns- og menighetsliv. Og ikke minst trosstyrkende refleksjoner fra Bibelen. Det hører også med. Du er så velkommen til å henge med oss på tirsdager klokken 10. Live med venner sendes på Facebook, på kanal 10 og på Bedehuskanalen. Da ses vi på tirsdagene. Thank you.